Vai, Clé! Jarle og et par som elsker friluftsliv, toppturer, fridykking, klatring og ikke minst seiling. Begge to har I årevis hatt en stor drøm om å dra på langtur I egen seilbåt, og nå har vi endelig kommet oss av gårde på tur. Seilbåten vår heter Monica og en 42-fots Halvarassi fra 1981. Dette vår første YouTube-episode, og den viser første delen av turen vår som vi har satt av gårde fra Norge. Vi startet fra Norge 13. juli 2021. Da satt vi av gårde fra Stavanger med kurs sørover mot Lillesand. Herfra så skulle vi ta turens første havkryssning, nemlig over Skagerrak til Danmark. Deretter seilte vi langs østkysten av Danmark, før vi kom ned til Kiel I Tyskland, der vi skulle gå gjennom Kielkanalen. Ja, vi kom på innsiden av... Nå står det folk venter på Tungenes her. Så må vi forbi den andre båten, som Kom I bildet. Det viktig. Vi skal trekke en litt til på Genoa, altså. Da har vi 6, 8, 6, 9 gjennom vann, jevnt. Egentlig 7, ja.
kommer Skagerrak, nei ikke dette, Kattegatsbølgene. Det låses i Kiel-kanalen. Det var litt crazy. Jeg trodde vi hadde mye mer plass inni her. Nå har vi kommet oss ut av Kiel-kanalen og skal til Krugshaven. Vi holder 5,66-5,7 gjennom vann og 9,6-9,8 gjennom over GPS. Så greit medstrøm. Medgang, rett og slett. Ja, det er viktig å ikke være her i motstrøm. Etter å ha kommet oss vel gjennom Kiel-kanalen, hadde vi en liten overnatting i Krugshaven før vi satt kursen videre mot Amsterdam. Her ble vi liggende i en uke og kunne nyte bylivet. Deretter fortsatte vi sørover gjennom den engelske kanal mot Brest i Frankrike.
Etter å ha seilt i 3,5 døgn i strekk fra Amsterdam, ankom vi endelig Brest i Frankrike. Da hadde vi vært på tur i cirka 3 uker. Her skulle vi bli liggende værfast i en ukes tid i påvente av turens andre havkryssing, nemlig Biscaya. Vi benyttet derfor anledningen til å ta en dagens utflukt med leiebil til Frankrikes vingårder. Ja. Da står vi foran en vingård som vi er litt usikre på om vi har lov til å være i. Det heter for Le Vin Domaine du Closel. Og så her fikk vi da ikke så veldig mye hjelp, men så står det der at det koster 5 euro per person for å gå rundt, men vi bare går rundt, vi. Og så satsen bare til det spiller dum. Ja, og i sted så var vi inn på en vingård, og vi skjønte ikke hva jeg snakket om. En annen vingård. Ja, en annen vingård, ja. Så det var litt klent, så nå har vi ikke så lyst til å snakke med noen flere. Oi. Men nå skal vi bare treske rundt i parken litt.